og kalkuleringer vi er dager du har. Og nå vi sendte psykiater for å bli galt. Skal man konstatere hvert eneste avvik, er det best at vi forblir unik. Vi har fremdeles noen misforståelser på rett og vi har fremdeles noen misforståelser på rett. Om sosiale ferdigheter, si hva du er verdt. Om du stotter og stammer, eller sjelden blir begjært, så kan du bare glemme å være noe annet enn et geni. Og psykiateren ber deg om å komme tilbake til kontroll. Sjøl glede blir kurert.